intervensjoner i indre anliggender. Altså man kan ikke som før, som i 1915 eller den kalde krigen, da man hadde kommunismen som et alternativ, man kan ikke si dette er indre anliggender, dere må ikke kritisere oss, vi har et annet samfunnssystem. Normen er svekket for kritikk, nettopp fordi menneskerettighetene er opplest og vedtatt, kan man si bokstavlig talt, juridisk som politisk. Men det koster. Hva er Norges situasjon? Jeg vil gjerne gi noen korte eksempler, veldig kort. Menneskerettighetsdialoger kan være veldig effektive, men kan også være kontraproduktive. Jeg startet i sin tid dialogen med Cuba i 1998. Den endte veldig brått fordi kubanerne kuttet oss ut, som vi kuttet ut kanarierne, fordi vi kritiserte dem, altså Norge kritiserte Cuba, og Kanada gjorde det samme i FN, åpen kritikk. Og det hadde kubanerne ikke regnet med. Denne type dialoger trenger vi da ikke. Kina, hva er forventningen der? Det vet vi egentlig ganske lite om, men jeg synes det var ganske påtagelig at det var liten kritikk under OL, at Kina fikk på en måte lage en propaganda oppvisning for seg selv da de arrangerte OL. Da var det nesten ingen kritikk, men veldig mye besøk, selvfølgelig i Beijing, helt stumt besøk. Hvordan virker da menneskerettighetskritikken? Det vi vet fra forskningen, Thomas Risse er en sentral person her, Karen Smith en annen, er at for det første må det være konsistens. Hvis man kritiserer, altså jeg er uenig med forrige taler når han sier at det ikke skal falle med konsistensen. Dette er det samme problemet som å være litt gravid. Man kan ikke være litt gravid. Enten er vi for ytringsfrihet, for religionsfrihet, etc. som prinsipper, eller så er vi det ikke. Så vi kan ikke være litt for ytringsfrihet noen steder og ikke for andre steder. Og det betyr jo at konsistenskravet er hele troverdighetsbasisen for menneskerettighetspolitikken. Så vi må kunne si noe om Saudi-Arabia kvinnesyn, brudd på menneskerettigheten i Saudi-Arabia, hvis vi også skal si noe om det i Zimbabwe. Karen Smith har forsket på EU, og hun har funnet at EU er veldig redd for å kritisere Kina, fordi kritikken som kom fra Danmark, der det var EU-formann en gang i begynnelsen av 90-tallet, resulterte da i at kontrakter ble kansellert. Slik at etter det har EU vært uhyre forsiktig med å kritisere Kina på menneskerettighetene, men vært veldig aktiv når det gjelder Zimbabwe, som eksempel. Den type selektiv MR-politikk har da ingen troverdighet. Så, og det andre er at åpen kritikk er en nødvendighet. Samtidig kan man ha en slags dialog og fortelle hva bør du gjøre, du diktator X, for å da virke på en måte moderne og opplyst i din politikk utad. Det har vi mange eksempler på. Da det var valg i Aserbajdsjan i 1998, så var det så mye valgfusk at Aliyev da nesten ble nektet å komme inn i Europarådet, og da fikk han råd av oss om hvordan han skulle opptre med hensyn til valgfusket, og fikk da komme inn i Europarådet, samtidig som det var da en åpen kritikk. Så kombinasjonen er fullt mulig. Nei, for to minutter jeg har tatt lappen, så jeg holder på. Nei, jeg skal ikke. Så altså, det er ikke noen ord som heter ikke dialog, bare åpen kritikk, men man må altså ha en strategi for dette. Konsistens, åpen kritikk, gjerne med dialog eller uten dialog, det kommer an på omstendighetene og energien man har fra norsk side. Så min oppsummering av, skal man si, Machiavelli skrev en bok som heter Fyrsten, som var en sånn råd til fyrsten da. Hvis jeg skulle oppsummere mulighetene her, så vil jeg si at etter 1990 og som tiden går, så er menneskerettighetene mye mer sentralt i et hvert lands utenrikspolitikk. Fordi vi kritiserer jo manglene på normen, på modellen som alle har akseptert etter hvert, bortsett fra Nordkorea, Burma og så videre. Derfor må vi være konsistente, fordi kritikken får tyngde ved shaming, gjerne med råd på innsiden, men ved frykten for den åpne kritikk og det å møte den åpne kritikk. Det er særlig viktig at vi også kan kritisere land som er i den vestlige sfære, land som vi som er stormakter, land som er nær oss. Ikke sant? Vi kan ikke holde på å kritisere ned i Afrika hele tiden, men ikke i vår egen verdensdel. Aldri substituer åpen kritikk med dialog.
ha begge deler samtidig. Og det er noe som heter safety numbers. Det har liten betydning om Norge alene kritiserer. Norge må linke seg opp med resten av den vestlige verden, enda bedre med andre deler av verden. Konsistensen er da veldig, veldig viktig, og det tror jeg er problemet hittil, at vi må si de sentrale liberale og politiske rettigheter er det første og det viktigste. Frihet fra tortur, frihet fra vilkårlig rettergang, frihet fra altså ytringsfrihet. Disse sentrale rettighetene, det er de som virkelig skaper da endring i et samfunn, og som er de helt sentrale å begynne med. Jeg sitter ved et utvalg som Stortinget her har oppnevnt, som skal foreslå endringer i grunnloven til jubileet i 2014, hvor vi har fått mandat til å foreslå å skrive inn menneskerettighetene i grunnloven på en helt sentral, på helt sentralt og kan man si hovedsakelig vis. Og det vil skape enda mer tyngde bak Norge som en aktør for menneskerettighetene. Så dette er kommet for å bli, heldigvis, og det har forandret utenrikspolitikken. Og jeg kan vel si, siden Espen nå skal komme fra Forsvarsdepartementet, at selv sikkerhetspolitikk er jo i dag veldig mye, handler veldig mye om disse normene. Menneskerettighet og liberalt demokrati. Takk. Da neste taler allerede introdusert. Tusen takk. La meg først gratulere Civita med nok en flott forsamling som man klarer å samle så ofte. Og også sette et så viktig tema på dagsordenen, for jeg mener at den tematikken vi snakker om i dag er helt essensiell og helt i kjernen av hva utenrikspolitikken egentlig går ut på nå. Det er hvordan vi forbereder oss på å gå over i en verdensorden som ser litt annerledes ut enn det vi trodde for inntil få år siden. Fordi siden det er ganske bred enighet sannsynligvis i dette panelet, så vil jeg jo begynne med å si meg enig med Høglunds støtte til regjeringens engasjementspolitikk. Og det er klart det er nyanser mellom engasjement og konstruktiv kritikk, dialog, det dreier seg om. Men for at ikke alle skal si det samme, så tenkte jeg å begynne et annet sted. Og det er altså nettopp å minne om at vi er på vei inn i en slags tredje fase av internasjonal orden sammenlignet med tiden etter 2. verdenskrig. Vi levde i 40 år med det man kan kalle den bipolare tilstand, som jo i stor grad var en verdikonflikt mellom Vesten, kapitalisme, demokrati, markedsøkonomi, liberale verdier på den ene siden, og Sovjetunionens system som en alternativ pol til det. Så fikk vi noen år i det som mange oppfattet som den unipolare tilstand. Historien var slutt. Liberale verdier hadde vunnet. Fra nå av så ville historien bli fredelig, men kjedelig, fordi det var mest å få ting på plass innenfor et skjema som var lagt opp. Det er allerede bak oss. Det har ikke alle oppfattet, men verden er allerede multipolar. Vestens andel av internasjonal økonomi er raskt fallende. Alle trender tyder på at den vil fortsette å falle. USA vil forbli den største supermakten, men konkurransen til nummer to blir stadig skarpere, altså, og det blir flere under det også. De nye aktørene er Kina, India, men også land vi kjenner fra før, Japan, Sør-Korea og Brasil, for eksempel, som vokser veldig raskt fram. Og det betyr at det tradisjonelle euroatlantiske senter i verden blir svekket, og veldig mye av det geopolitiske tyngdepunktet flytter seg østover, i første rekke mot Asia. Der hvor, kan man si, Berlinmuren symbolisert på mange måter var sentrum for verdenspolitikken i mange år, så blir det et eller annet sted i Øst-Asia som blir det i det 21. århundre. Og det må vi ta inn over oss. Altså, vi er liksom ikke lenger midten i verden som vi trodde en periode. Og det betyr mye for denne debatten. Andre observasjon er at det betyr ikke nødvendigvis at demokrati og